I dag så skal vi jobbe med en problemløsningsoppgave som heter fire kort. Så etter hvert så får dere en kortstokk nå, og da skal dere plukke ut en S, en 2-er, en 3-er og en 4-er. Det er det dere skal bruke i første omgang. Resten av kortene kan dere legge bort. Så er reglene sånn. En av dere A, og en av dere B. A skal hele tiden sette med kortene, og B skal trekke. To kort. Og det er de to kortene som B trekker som har betydning. For da skal B se på dem, og så kan vi vise dem til A da. Og ved summen av de kortene er partall. Stian, du vet hva partall er? Så det må vi ha klart for oss, sant? Hva er partall og hva er oddetall? Ved summen er partall, så får A-spilleren ett poeng. Ved summen av de to kortene som B har trekt er et oddetall, så får B poeng. Og dere skal ikke bytte på å trekke og sånn. Det er alltid A som skal holde kortene, det er alltid B som skal trekke. Og jeg kommer til å gå rundt og følge med, sånn at vi i hvert fall spiller 10 ganger. 5, 2, 4, det blir tvert her. Poeng til, Bruna. Sånn, så må du samle dem inn igjen. Det ble et oddetall. 4 pluss 2, som ble et partall. Poeng til Runa. Hvor lenge skal vi holde på? Til 10 ganger. Men da tar vi sånn. 1 pluss 4, som blir 5, som er et oddetall. Jeg synes det var et rettferdig spill, for det er tok og tenkte på at, for at her har vi jo 3, 1, 2, 4. Og det er egentlig mest sannsynlig at oddetallet vinner, fordi at hvis man tar 4 pluss 1, det blir jo 5 som et oddetall. 4 pluss 3 blir 7 som et oddetall. Og da er det bare 4 pluss 2 som blir et partall. Og ja, 2 her. 2 pluss 1 blir et oddetall. 2 pluss 3 blir et oddetall. Og 2 pluss 4 blir et partall. Så da er det 2 som blir et partall, og 4 som går an å ha oddetall. Så da var det mest sannsynlig, og ja, veldig sannsynlig på at B vant, fordi at den hadde oddetallene, for det var det meste av. Så da synes jeg at det var et veldig rettferdig spill. Ok, vi skal prøve å få det spillet vi spilte i stad så rettferdig som mulig. Ved å trekke ut 4 kort fra 1 til 9. Sånn, ja, blir rettferdig. Kan du starte med 1 da? Ja. Hvis vi tar og 1, 2, 3, 4 går i hvert fall ikke, men jeg tror kanskje hvis vi tar 1, 2, nei, 1, jo, vent. 3, 2, og så kanskje vi kan ta 4 og 6. Bare prøv det, liksom. Fordi ok, så du tror de her kortene? Ja, kanskje vi. 3, 5. 3 pluss 4 er lik 7. 3 pluss 6 er lik 9. Og da kan vi skrive 2 pluss 2 pluss 3 er lik 5 pluss 4 er lik 10. Da må vi finne ut hva som er partall. Så kan vi skrive, nei jo, oi, det var det. Ja, sorry. Det er partall, så da skriver vi oddetall. 5 er et oddetall, 7 er et oddetall, 9 er et oddetall. 5 er et oddetall, 8 er et partall, og 10 er et partall. Da var det 1, 2, 3, 4, 5, 6 oddetall, og 1, 2, 3, 4, 5, 6 partall. Så da ble det her, eller 2, 3, 4 og 6, det, hvis man hadde spilt med det, hadde det vært helt rettferdig. Hvordan kom du til
å velge akkurat de kortene der? Hva tenkte du når du valgte de kortene? Jeg tenkte i hvert fall at fordi at i sted hadde vi to partall og to oddetall. Og da ble det at oddetall ble mest. Så da tenkte jeg at kanskje hvis jeg bytte ut ett oddetall med et partall, så det blir tre partall og ett oddetall, kanskje det blir enda mer jevnt. Og det var det jo. Det var det jo. Men tror du at dette kunne vært gjort rettferdig på en annen måte? Mener du med andre tall? Ja. Det kunne sikkert gått an å bytte ut de her partallene med for eksempel 4 bytte ut med 8 og 1 bytte ut med 3. Det hadde på en måte blitt det samme, tror jeg. Hvorfor hadde det blitt det samme? Fordi at et par, når man, vi har NO. Vi har NO 3 partall og 1 oddetall, som vi har gjort om tallene. Mm-hmm. Så da blir det jo fortsatt, så tror jeg fortsatt det blir det samme, fordi vi har like mange kort og ja, like mange oddetall og like mange partall. Så du tenker at hvis det har 3 partall og 1 oddetall, så blir det rettferdig? Ja. Er det den eneste måten å få det rettferdig på, tror du? Så vet jeg ikke. Det går ikke med 2. Nei, det går ikke med 2. 2 oddetall. Nei. Jeg vet ikke, men går det an med 3 oddetall og 1 partall? Kan jo prøve. Da må vi skrive smått, da. Og så blir det bare den smått, da. Sånn. Men da må vi, jeg kan skrive opp det. Ja, du skriver opp. 1 pluss 2 lik 3. 1 pluss 9 er lik 10. Pluss 3 er lik 12. Da skriver jeg... Der skriver du 10. Oi, 12. Ok. Sånn. Da skriver jeg partall og oddetall. Førsten er et oddetall. Og ja, da skriver jeg sånn. Oddetall. Partall. Partall. Oddetall. Ok. Da ble det 1, 2, 3, 4, 5, 6 oddetall. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6 partall. Så det gikk også. Så det gikk også. Så da betyr det at det må være, i, for eksempel, det må være enten 3 oddetall og 1 partall, eller 3 partall og 1 oddetall. Jeg vet en måte hvordan du finner ut det, men det vil ta veldig lang tid. Der, sånn. Og så står det om høyreren. Hva må du legge til? For det skal bli rett for deg. Jeg tror at vi må legge til... Jeg tror at vi må legge til dem to, i hvert fall. Jeg skal legge til 3 mål, da. Det er 4 kort også, ja. Så du faktisk skal ha 4 kort. Ok, da skal jeg prøve å finne sånn. Skal jeg prøve alle kombinasjonene? Jeg må bare prøve. Ok. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Var det rettferdig nå? Jeg må vite hva som er partall og oddetall. Ja. Jeg bare tar bort alle... Jeg bare lager som at ikke 10 er leder. Ja. Da blir det 13. Her. 13. Vent. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143,
klubb.